heter Kristin Holte. Jeg 33 år. Jeg profesjonell crossfit-utøver. Jeg har drevet med crossfit siden mai 2012. Og nå til sommeren så reiser jeg til CrossFit Games for 7. år på rad. Første gangen jeg prøvde CrossFit så gjorde jeg Fran. Og det var noe, altså jeg hadde gjort pull-ups før, jeg hadde gjort strict pull-ups. Jeg hadde aldri gjort en thruster, men jeg hadde gjort knebøy og hadde gjort press. Men det var måten det var sammensatt på, og det at du kunne gjøre gymnastikk, styrke og vektløfting og utholdenhet, og gjøre det samtidig, det var det som jeg syntes var utrolig gøy, og som gjorde det ekstra utfordrende med CrossFit. I tillegg så var det at det var mange gutter der spesielt da. Jeg elsker å slå gutta. Så det var mange gutter der som var ganske gode, og som jeg så at jeg klarte å pushe helt fra starten. Og jeg så hvor mye det irriterte de. At det kom en jente der og prøvde å slå de i øvelser som var litt sånn typisk favorisert for gutta da. Og det ga meg litt sånn ekstra boost, fordi jeg veldig konkurransemenneske, og jeg elsker å vinne, og spesielt å slå gutta. Mentale teknikker som jeg bruker underveis, både på trening og konkurranse. Det omhandler pusteteknikker, ta fokus på pust. Fordi uansett hvor kaotisk ting rundt meg, så det alltid en ting jeg kan ta kontroll over, og det pusten min. Så det veldig viktig for meg å visualisere gjennom økta, og det kanskje mitt sterkeste virkemiddel for å ha troen på meg selv underveis i økta. For da når jeg kommer ut på gulvet, så har jeg allerede vært der. Jeg har sett det for meg. Jeg har sett for meg når det kommer til å gjøre vondt, hva jeg skal tenke på da, hvilke følelser som dukker opp, og hvordan jeg skal håndtere det, både fysisk og mentalt underveis i økta. Det verste Games-året i forhold til belastning var helt klart 2015. Det var mitt andre år. Første året, 2014, så var volumet veldig greit, og det var første året, alt var nytt, og det var veldig spennende for meg. Det føltes som et eventyr hele uka. Når jeg kvalifiserte året etterpå, så var jeg der for å prestere. Jeg satte nok større press på meg selv, og spesielt det var vel dag 2 når vi skulle gjøre Murph. Nothing more in life than a service country. Murph is underway and same thing for the women as it was for the men. It's that 1-mile run. Klokka det var midt på dagen. Det var 40 pluss grader i Carson, California. Det var ekstremt varmt. Vi hadde på oss vektvest. Og vi var ute på en fotballbane med høye tribuner rundt, så vi fikk ikke noe luft når vi var der. Det var steikende varmt. Og rett før vi startet, så kom Dave Castro til oss og fortalte at dette her gjør dere for noe som større enn dere selv. Det en hero workout, så nå må dere gi alt. Og det gjorde jo både meg og alle de rundt meg, utøverne, veldig gira. Så vi startet jo i litt sånn, det var vel en PR-pace på første 1600 meterne, løping. Og det var mange, inkludert meg, som fikk det skikkelig tøft underveis. Og ikke minst i etterkant. Så jeg endte opp på medical sammen med 8-9 andre. Litt heteslag, litt utmattelse, altså det var hele pakka. Klarte ikke å stå på beina. Og vi hadde, etter noen minutter der, så fikk vi beskjed om at du har 1 time på deg til å komme deg opp på beina og gjøre deg klar til snatch ladder. Og det var jo, altså det var ikke noe alternativ. Vi måtte jo komme oss opp og ut på gulvet. Men etter Murph der så var kroppen min helt ferdig, og jeg kjente ikke igjen kroppen min. Jeg var ute på gulvet der, og det var en dårlig følelse å stå ute på arenaen og merke at du
du får ikke til de tingene som du har klart på oppvarming tidligere, og kroppen vil bare ikke prestere sånn som jeg vil. Så den lørdagen der bestemte jeg meg for at jeg skal aldri til Games igjen. Det var så tøft, både fysisk og mentalt. Men så gikk det noen dager etterpå hvor jeg var klar for 2016 igjen, så 2015 var tøft, men overlevde det også. Jeg brukte nok 2 til 3 måneder i hvert fall på å komme meg etter den helga. Og det var, altså jeg hadde ikke matlyst, jeg hadde ikke lyst til å trene, og jeg kjente at kroppen ikke responderte på den treningen jeg gjorde. Så det var en tøff helg, og det fikk ettervirkninger, men jeg kom meg igjen etter noen måneder da. Kan ikke du utfordre seerne til en økt? Jo, det kan jeg alltid gjøre. Vi kan jo ta noe som litt sånn Filthy 150-inspirert. 10 kalorier på skiergen og 20 meter handstand walk for time. Game 2019 var litt annerledes enn de siste årene. Jeg følte meg på en måte som en rookie igjen, fordi alt var nytt. Det var samme sted som det har vært de 2 siste årene, men vi visste ikke helt hva vi skulle forvente, eller hvordan den Games-uka skulle foregå. Det gjør meg litt ekstra gira, fordi jeg liker det ukjente, og det er det jeg trener for hele året, så jeg var klar for hvilke som helst utfordringer som skulle dukke opp. Og jeg liker veldig godt også at vi ikke vet hvilke øvelser som kommer. Så det at du fikk vite en og en øvelse var perfekt for meg, for da må du ta den øvelsen, du må prestere ditt absolutt beste, og hvis du er god nok, så får du lov til å være med i en øvelse til. Så det er litt sånn survival of the fittest. Du må kjøre hardt og alt du kan og prestere der og da. Det hjelper ikke hvor god du er på trening eller hvilke PRs du har. Du må prestere når det virkelig gjelder, og det synes jeg er veldig gøy og veldig utfordrende. Men det gagner meg. Jeg tror jeg presterer veldig bra i sånne situasjoner, fordi jeg har drevet veldig mye med mentaltrening og er klar for å prestere når det virkelig gjelder. Så det var ekstra gøy at det gikk så bra som det gjorde, og jeg havnet på pallen, men alt i alt så er min opplevelse det viktigste for meg, og jeg hadde en utrolig god følelse gjennom hele uka, og det er den opplevelsen av å kunne være der ute på gulvet, kose seg og prestere optimalt, det er det jeg vil huske for resten av livet. Favorittøkta under Games 2019? Det er litt vanskelig spørsmål. Det er flere som er min favoritt ut fra ulike kriterier. Sprinteventen var jo selvfølgelig morsomst fordi jeg vant, og altså den utrolig gode stemningen det var rundt det eventet, med heat og semifinale og finale. Kristen Holter
had a great battle with Turi Helgadottir in the last heat. Those two will be on the field for this winner-take-all final. Now, for Kristen Holte, she's only 15 points back at Tia Toomey. Yeah. If Kristen Holte were to win this event, she'd earn 100 points. The winner-take-all final heat. Keep your eye on the middle of the field. That's where Kristen Holte, Jamie Green, and Turi Helgadottir are. They had your fastest times coming into this final heat. Dead even to that first All five pylon. athletes making the turn at the same time. It looks like it's Holte who's opening Kristen up Holte, a lead in the wow. middle of the field. Tia Toomey staying close to her. That's big for Toomey. Holte making the first turn. Onto the second pylon, and now the sprint to the Going finish. through the gates. Holte's got it. And There's it's Kristen Holte who will win the event. Huge win for Kristen Holte. Tia Toomey's going to finish third. Helgadottir will take fourth. Prevost takes second. That is huge for Carolyn Prevost because she just picked up 95 Wow. points. She came in at 19th. Look at that time for Kristen Holte. She was almost another half a second plus off. I'm like, were you holding something back? Well, in you the said you first two fixed your rounds? footwork at the start. Maybe Yes. you shaved some time off, and it looks like she may have done that. Absolutely. Carolyn Prevost takes second. Tia Toomey takes third. Toomey's going to get 90 points. That Holte will only trail Toomey by 5 points unofficially after this event. Such an impressive race from Kristen Holte. Like you said, Dan, she just got faster and faster every time she ran this race. To And at this shaved point- off 30 seconds is unbelievable. At that point in the race, going through the pylons, just don't make a mistake. And she Right. didn't. Cross the finish line first place, 100 points. Det å løpe med den sekken, Go Ruck-eventet, på litt sånn sadistisk måte så var det nå veldig morsom. Da følte jeg meg som en kriger, fordi jeg skulle ha med meg mer og mer vekt underveis. Og det begynte å gjøre vondt i ryggen, begynte å blø på grunn av brannsår fra sekken, og det var det flere som gjorde. Så det ble litt som en minikrig med deg selv der ute. Hvor mye orker man å pushe. Og den følelsen når jeg kjenner at jeg vinner over de indre demonene, den følelsen er helt fantastisk. Og da føler jeg at jeg har vunnet uansett hvilken plassering jeg får. Emily Rolfe and Tia Toomey, followed by Kristen Holte and Sam Briggs. They're trying to remember that sprint form from the very beginning. The difference is, of course, the 3.5 miles they've done and the extra Exactly. 30 pounds. And Tia Toomey now starting to step on the gas a little bit. Rolfe makes the turn. Toomey behind her, Holte in third. And it looks like Emily Rolfe is going to earn her first career event win at the CrossFit Games. Toomey will be second. It's Holte in third. Og i tillegg så må jeg trekke fram svømmeeventet, hvor jeg plasserte ikke veldig bra i det eventet, men det var også en seier for meg selv, da jeg har slitt tidligere med litt panikk og litt angstanfall underveis i svømmingen. Mens nå holdt jeg hodet kaldt, og jeg pushet så bra som jeg kunne gjennom hele den økta. Så når jeg kom i mål da, så var jeg utrolig stolt av meg selv. So here comes Kristen Holte. She's going to finish 6th place. So Holte is in. Ja, men det er ikke en topplassering. Det er helt greit. Jeg er ikke fornøyd før jeg er der oppe, men ja. And now for our second place female, Kristen Holte. This is her 6th CrossFit Games appearance. This is her first podium finish of her career. She took 7th in 2017 and 2017. She's the Asia CrossFit Championship winner. She also has the Norwegian National Champion for the Open. And she had 1 event win this year, the sprint, and she has 5 event wins in her career. Kristen Holte, ladies and gentlemen.
We look forward to seeing you back here next year. Good night, everybody.